Hei! Hei, hei. Hei. Kan jeg spørre deg hva du skal gjøre? Er det dumt? Nei, det jo logisk det. Jeg skal spille musikk. Ja. Egen skrevet musikk. Og så har jeg jo med meg et skikkelig bra band og god vennigjeng. Så hjelper meg med det. Hva handler det du skal gjøre om? Det handler egentlig litt om det å satse på musikk. Ja. Fordi jeg har skrevet så mye kjærlighetslåter, så var jeg litt sånn, hva om jeg skal skrive om noe annet? Så jeg tenkte litt sånn, hva om jeg skriver om noen som reiser en plass og gjør noe kult? Ja. Så begynte det som sånn, Lisa gikk til skolen. Hva med om hun i stedet for gikk til Paris? Og så tok hun med seg gitaren. Ja. Så ja, da begynte det der, og så... Hvordan gikk det med Lisa? Hvordan gikk det med henne? Ja, det finner du ut. Lisa went to Paris all on her own, a bag on her back with all that she owned, growing out of her teens, her head filled with dreams to explore. She doesn't mind that her friends thinks it's weird, nor does she care that her grandmother's scared. All that she wants is to write her own song alone. Running till she falls up against the wall. Weren't happy that she went away, just playing the guitar, pay your living wage. Are you lying to yourself? Just put it on the shelf and come home. Dere har jo skapt en hit, dere. Tusen takk. Dette var en nydelig, det var en veldig bra låt. Jeg elsket den. Takk. Jeg hørte akkurat som Beatles kom tilbake noen år etterpå i en slags harmoni. Akkurat det samme jeg tenkte, altså. Ja. Ja, det var noe veldig sånn Beatles, ærlig og ja. Rent. Ja. Mm. Wow. Det er ganske stort å bli sammenlignet med Beatles. De klarte seg også ganske bra. Og så liker jeg ansiktet ditt når du synger. Det er veldig... Du skal fortelle noe, og så er det veldig levende. Det er positivt, og nesten på kanten til naivt og fint. Jeg synes det høres ut som du anstrenger deg litt sånn, når du skal ligge i verset der og synge dypt og mystisk. Ja. Men med en gang du kommer deg opp i det skiktet der du trives, så er det smør, og det er deilig. Så her er det tre tomler opp, på en måte. Ja, det trenger tre stemmer for å gå videre. Skal vi stemme? Ja.
Dere får ja fra meg. Jeg vil gjerne høre mer av dere. Ja fra meg. Ja fra meg også. Tusen takk. Vi har fått en smakebit. Vi vil høre hele albumet. Ja fra meg og deg videre. Vil du se mer fra Norske Talenter? Se fulle episoder på TV Norge. Eller se med på Discovery Plus her. Eller på YouTube her.